Jeg sa at Office Mix er et tillegg til PowerPoint. Og for å få tak i det, så må du laste det ned på maskinen din. Og da går du på nettet og søker etter Office Mix og får et skjermbilde som for eksempel ser sånn ut. Og så kan du laste ned og installere Office Mix. Bare følg anvisningene. Og så snart du har gjort det, så får du opp en egen fane i din PowerPoint. Når Office Mix er installert, kan du åpne PowerPoint, og da har PowerPoint straks fått en ny fane, og det er den fanen her som heter Mix. Når dere trykker på den, så ser du at du kan få, at du får opp en del ny funksjonalitet. Du kan ta slide recording, du kan legge inn quizzer, du kan ta screen recording, du kan ta en screenshot eller en bilde av skjermen, du kan sette inn en video og så videre. Og du kan sette inn lyd, og lyden er knyttet til det lysbildet som til enhver tid er aktivt. Fordelen med å bruke Office Mix til forskjell fra for eksempel Screencast-O-Matic er at du tar opptak av ett og ett lysbilde, og det gjør det jo lettere å redigere. Når du er ferdig med en recording, så er det ganske opplagt hvordan du trykker på stopp for å avslutte recordingen som er knyttet til det lysbildet. Når du er ferdig med å lage opptak på alle foilene dine, eller legge inn det du har lyst til å gjøre, så har du kanskje lyst til å se hvordan det ser ut, og da kan du velge preview, som du ser der. Og når du er fornøyd, så vil du gjerne ta vare på det, og da trykker du på export til video. Og det tar litt tid. Når du er ferdig, så kan du velge om du vil lagre det lokalt, eller laste det opp til nettsidene til Office Mix, eller legge det på YouTube. Jeg har valgt å legge det lokalt, og så legger vi det på YouTube etterpå. Så har jeg en kopi lokalt. Mer informasjon om bruk av Office Mix og flere ideer finner du på Office Mix sine egne sider og på YouTube. Takk for meg.